4, 3, 2, 1, kjør. Kort 4, høyre 50. 6, venstre, nype 4, krøn 150. 3, venstre 30, 5, høyre 100. 5, høyre 50, gupp og bru 60. 6, venstre halvlang over lang krøn 180. 3, høyre til 3, venstre nype 3. 3 nyper, og så over igjen, 3 høyre, 4 høyre 60, 5 venstre 200, liten krøn 60, 4 høyre 80, 3 venstre 120, varning 4 høyre til 1 høyre i veidelet. 250. Her blir det 4 til 1. Ja. Oi, vi har håndbrekk. Tre venstre 180, tre høyre 100. Tverr hårnål i veidele til 2 høyre, 4 venstre og 100. Oi! Der kommer jeg på. Tverr hårnål her. Så kommer den. 4 venstre halvlang, 5 høyre nype 4. 4 venstre, 3 høyre, 3 venstre. 4 høyre, 5 venstre, 30. 5 høyre og kort 2 venstre. Ræva kommer så fort nå.